Halla folkens, navnet Tommy Boy og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Ultimate. Vi fortsetter på Classic-moden med de forskjellige karakterene, og nå har vi kommet til... Ken! Se hva slags skin skal vi ha da. Den kanskje? Vi kjører på. Ken er nok veldig samme som han der Ryu, eller hva han heter for noen andre Street Fighter-karakteren. Jeg tror ikke det er så veldig stor forskjell på slåss-stilen dises. Vi får se. Bøy! Boom! Hadouken! Og is. Boom! Fire! Wolf. Han er definitivt rask, ja. Au. Oh shit, den holder jeg med unna. Ja. Bitch. Stemmer det en spinne-greia som han brukte mot meg når jeg slåss mot den? Som sånn challenger approach-greier. Hørte han drull? Au. Bah! Jeg er ikke helt vant til å styre han her, altså. Det er helt sikkert. Oi, shit. Traff han nesten. Boom! Dark Samus! Ok, så jævlig da! Ut med det! Hadouken! Boom! Ja. Den pistolen er kraftig, ass. Ok, de sier Hadouken i Street Fighter, men hva sier de i... Hvilken av de er det, ja? Nå tenker jeg på... Oh shit. Ut med det, ja. Nei, det er Hadouken i Street Fighter, og så er det Kamehameha i Dragon Ball Z. Eller enten det gjelder Naruto. Vet du, jeg er ikke noe anime-nerd, så jeg vet ikke. Jeg er ikke helt... 100%, akkurat 100% kunnskap for på akkurat det der. Ja, altså det er et par anime jeg liker, men jeg vil ikke si at liksom jeg har det, hva heter de der som folk drev å skaffe seg av, de der putene som hadde anime karakterer på og sånt nå. Jeg er ikke der, definitivt ikke. Og det er det stedet har jeg ikke lyst til å komme heller. Så... Hvor lenge skal den bomba holde på da? Sprenger den aldri? Hva er det du gjør? Jeg tok henne imot på det. Link! Der, ja. Jeg har som sagt sett noen anime-serier. Cowboy Bebop, for eksempel. Selvfølgelig Pokémon, så er jeg vokst opp. Cowboy Bebop, det. Og så har jeg sett en anime-serie som heter Black Lagoon. Den var faktisk ganske bra, den er på Netflix. Det er jo sånn pirater, det er det som er historien der. Det er vel bare en sesong av det, tror jeg. Den er bra, faktisk. Og så så jeg vel litt på en serie som heter Hajime no Ippo, som handler om en bokser. Som ligner veldig på Little Mac, jeg tror jeg har pratet om den tidligere. Den ligner jeg egentlig veldig... Den ligner jeg faktisk veldig på, han har litt samme trekka og sånt noe også. Ja vel. Her så. Luigi. Fuck, der prøvde jeg å blokkere! Så blir jeg fucka over av mappen da, det er så typisk! Han blir selvfølgelig aldri treffet da.
Fuck off, krabbe. Krabbe. Nei. Fuck sake. What? Hvor traff jeg ikke der, da? What the fuck er det som skjer? Jeg prøver å slå, men jeg blir ignorert. Bam! Fuck. Seriøst, jeg løper inn i kjernen klar med en gang til å fuckings ta meg imot. Hvorfor skal du plutselig være så irriterende nå, Luigi? Faen er greia med det? Jeg liker ikke den banen der heller, da. Kult konsept, men utrolig irriterende. Fuck sake. Luigi! Jeg slår deg! Slutt å ignorere meg! Fuck sake. Hva er det her for noe? Det spammer jeg knapper her. Bare få den ut, sånn ja. Herregud for en irriterende kamp. Ryu! Jeg har allerede glemt hvordan jeg skal si navnet hans, men ja, det er han. R-Y-U-U, det er en måte å si det på, men jeg husker bare ikke. Vi er ikke på høy vanskelighetsgrad i det hele tatt heller, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg sliter allerede. Sikkert fordi jeg ikke er så god til å være han. Jeg trykker, sånn jo. Det er det som er i trans når du blir jonglert, og ikke du. Helvete! Ja. Jeg vet ikke å drepe deg selv der da. Når du slår, men de slår deg, og du får ikke gjort noe. Du trykker på alle knapper, du prøver å hoppe unna, du prøver å dodge, du prøver å slå tilbake, alt mulig, men det skjer ikke noe. Du blir bare jonglert. Det er definitivt ikke noe moro. Nei, det var to ganger allerede der, så jeg tror ikke det blir så veldig høy highscore her, men det får bare være. Likte ikke så veldig å være antra Street Fighter her heller, så... Har ikke gjort det akkurat så veldig bra, nei. Bare vi fullfører, så er det greit. Det er det viktigste. Det bryr meg veldig litt om highscoren i det greiene her. Veldig samme som jeg har sagt tidligere med Super Mario highscoren. Det er jo highscore i de spillene også, som Super Mario World for eksempel og sånt noe, men det er ingen som bryr seg om det. Sikkert noen som poster det på Twitter eller noe for å skryte, men det er bare de som poster det som bryr seg om det, tror jeg. Ikke noen andre. Altså, det er speedrunner han også veldig, da. Ok, vi fullførte i hvert fall den her. Får vi se hvilken boss vi møter. Bare crazy end, ja. Greit det. Åh, hva er det jeg gjorde der da? Åh, faen. Det var seriøst nesten jeg drepte meg selv. Det var det første jeg hadde på å gjøre. Shit. Kommer bomben ned, ja. Åh, klart å dukke unna den. Får jeg stønne, ja. Hvorfor gjør jeg det? Åh, faen. Klart å dodge det nå, jeg tror jeg har finnet teknikken. Boom. Vi klarte i hvert fall å slå bossen uten å dabbe da. Yeah! Nei, det var ikke spesielt bra. Får vi se hvem vi møter i Challenger Approach-greien da. Jeg tror ikke jeg klarer å slå den personen med en gang, men vi får se. Vi får gjøre så godt vi kan.
De to siste gangene nå, så har jeg ikke fått noen spirits som belønning i tillegg, men jeg vet ikke om jeg har fått tak i alle jeg kan få på det, eller jeg burde jo få noe, da. Men vi får se. Vi får Ken. Der fikk jeg en spirit til. Swoop in snitch bug. Og så fikk jeg chibi robo outfit. 867,000 i high score. Ja, det er ikke kjempedårlig, da. Jeg har fått verre. Men swooping snitch bug reduces, what the fuck, reduces vulnerability when landing, making movement possible sooner. Ok. Åh, Mr. Game & Watch, hadde jeg lyst på. Faen, se om vi klarer det her da. Sikkert så får Kirby komme inn og redde opp. Altså den banen her da. Jesus Christ. Faen, hva ræva karakteren han er, altså? Kanskje det bare er jeg som er dårlig. Jeg tror ikke noen generelt er dårlig, det er bare... Du må rett og slett bare være god til å spille med dem. Og det er ikke jeg på han her. Det var jo vanskelig å slå da, så jeg... Ikke for computeren gjorde det så jævlig bra, men mens ikke jeg gjorde det. Du må komme vekk fra... Fuck off! Komme vekk fra siden her. Ja, vi klarte det, overraskende nok. Veldig bra, da har vi fått Mr. Game & Watch. Og han blir mest sannsynlig da neste karakter vi skal spille med i Classic Mode. For han popper vel opp der, ja. Mr. Game & Watch! Yes! Han skal vi spille som i neste Classic Mode. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder til å se mer Super Smash Bros. Ultimate på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.